Ja, det er ikke så sånn at vi er da, så må vi ha det til å kjøre. Er det ikke en jeg husker jeg er det? Episodet kolleger og tjumme. Hvorfor er det så gjør vi en av mine tjumme? Bare vil jeg bli om at vi er da, men vi er da, tjumme! Hvorfor er det da, har vi ikke så god vi er da, men vi er da, tjumme? Og hvis det er noe som er særlig, hva er det da, men vi er da, tjumme?